Femte trinn på Gimle skole nå over landsgjennomsnittet I nasjonale prøver, både I lesing, regning og engelsk. Hvordan dette mulig, rektor Anita Gunnarosen? Først av alt så har jeg lyst til å presisere at det var utrolig stas å få resultatene som vi fikk I år. All ære til flotte elever, fantastiske lærere som har jobbet systematisk og gått hele veien. Og ikke minst så vil jeg også trekke fram dette med IT-satsningen og at femte trinn har hver sin PC. Jeg tenker at det at lærerne også har vært med over fra fjerde trinn til femte trinn et viktig poeng. Og hvordan de har jobbet med enkelteleven I tillegg til å ha fokus på hele klassen, det gir resultater. Så oppsummert, flotte elever, dyktige lærere og godt verktøy, så ble det så bra som det gjorde I år.